Der er gutta i gang. Bilen akselererer jo fra 0 til 100 på 2,5 sekunder omtrent. Er det raskeste partiet på banen. Rundt 180 km i timen inn mot skankesvingen. Veldig klart. Det blir ganske glatt. Bilene drar jo med seg grus over på asfalten, og her er de over på det nye gruspartiet der det i fjor var asfalt. Men etter de nye bestemmelsene så er det nå 60% asfalt, 40% grus på denne 1000 meter lange banen. Så de kjører altså 4 runder innledende hit og 6 runder i finalen. Baserer her etter 1 runde. Og vi ser at vår mann til venstre der, han virker ikke helt rolig. Men han henger med, ser vi. Dingler litt i særland, men det går bra. Her nede i skikanen, og så oppe på dette raske partiet igjen, på øvre del, ned mot skankesvingen. Her har Martin kjørt ut flere ganger i denne indre skankesvingen. Så ser vi da hvordan det slenger litt her på grusen. Her kan det nok komme til å skje ting når det kjøres tett og fort i de forskjellige hitene. Og der er de i mål etter 2 runder. Og Kenneth, du så livredd ut, men du er fortsatt på beina. Til Per Eklund, Kenneth Hansen, og så er Martin i gang. Fikk en fin start ut her, og er mange meter foran de andre. Og la oss nå krysse fingre og tær og alt vi eier og har. Og publikum, ja, det er vanskelig å si hvor mange det er her, men jeg har nesten aldri sett så mye tilskuere i det fine været på Lyngåsbanen. Og så hva skjer med Martin der? Det skjedde et eller annet i den indre svingen. Et eller annet som skjedde der. Bilen gikk ikke riktig så fort, men så er Martin i gang. 36 hadde Per Eklund etter en runde. Hva har du nå, Martin? 36-42. Ja, det er et eller annet som skjer med bilen. Går den bare på 3 sylindre? Og her ser vi tydelig. Og Martin, kommer han til å fullføre, eller hva er det som skjer? Et eller annet kaldt er det. Og vi ser at de andre begynner å hale inn på også. Selv om han altså fikk denne knallstarten, så var det i den indre skankesvingen det skjedde et eller annet med motoren. Kan ikke se at han har punktert. Skal vi prøve å følge bilen her? 1.13.54 hadde Per Eklund her etter 2 runder. 1.17.88. 1.17.88. Ser at Martin prøver å kjøre rundt da, for å i hvert fall få en slags plassering hvis han greier å komme til mål. Det er ganske fantastisk at han allikevel kjører fra de andre, eller holder de andre bak seg, selv om bilen går på to sylindre. Ser det i hvert fall sånn ut, eller om det er noe annet. Det må vi prøve å få Kenneth Fredheim til å sjekke opp når med en gang han kommer i mål. Spørsmålet er da om han vil kunne greie å kjøre seg selv med en knalltid i siste og tredje kvalifiseringsomgang til en plass i A-finalen. Det tror jeg ikke direkte. 2.00.13. Det er langt ned på lista det, Martin, og nå ser vi at de andre begynner å hale inn på deg bakfra. Det er Camille Ferreken, en annen veteran fra Belgia, som ligger like bak Martin. Vi ser da om han prøver seg. Det gjør han ikke. Se som det kommer litt olje fra motoren til belgieren. Ryker i hvert fall fælt bak der, og sluttiden til Per Eklund var 2.27.38. 2.27.78 fikk Kenneth Hansen i det første hitet. Nå ser vi det ryker fælt av motoren til Martin også. Og går i mål der da, ganske snart, på 2.40.40. 2.40.40 fikk Martin, og det er langt, langt ned på lista. Starten, og så kommer Martin, og så stanser Paillet, og da Paillet, og se på Martin nå. Se på Martin, nå iser han 15, 16, 17, 20 000 tilskuere her, hvem som egentlig er sjefen. Ja, vi synd på Martin, det har vi gjort i hele sesongen, helt fra jeg var i Østerrike på Hornbanen der, Hornring.
i april i år, og han ledet av finalen klart da, og så fikk han tekniske problemer allerede den gangen. Han har bare vunnet i Belgia, men har vunnet 6 ganger her, og det tror jeg ikke du greier, selv med en knalltid i denne omgangen, Martin. 34-36, jeg minner om at banerekorden her, er det Tommy Rustad som har fra i fjor med 2.15-27, etter at Martin først hadde satt banerekord på 2.15-30, men da var det mer asfalt, så det er ikke direkte sammenlignbart. Vi har sett at tiden har ligget 8-10 sekunder langsommere enn i fjor. Og her leder han altså klart Martin Skanke da, foran Paillet. Og det er tiden som teller vis-à-vis de andre, for det kommer sterke karer med Gollop, med Skogstad, med Kenneth Hansen, Tommy Kristoffersson, Per Yklund og Pat Doran. To runder, 1.09.89. Nå virker det på meg som alt fungerer. Firehjulstrekket fungerer, motoren fungerer, alt fungerer, og ikke minst mannen som sitter inni. Det har begynt å sky over litt, men la oss ikke håpe at det blir noe regnvær her før dagen er omme. Men at i hvert fall innen hver omgang, og det har det jo vært like forhold for deg, det som er skummelt hvis det plutselig begynner å regne midt i en omgang, slik at de kjører de forskjellige førerne i divisjonene under ulike forhold. Da blir det ikke likt. Siste passering da, en runde før mål, 1.45.35 på Martin. Og vi ser at Paillet er kjørt fullstendig av Lasse. Det skal bli moro å se også på tiden til Paillet, for den teller veldig når det gjelder plasseringen hans i hvilken finale. Han vant altså i går da, men har en femteplass, som jeg sa, fra den andre omgangen, den første i dag. Martin har ikke noe fra i går, og en trettendeplass fra den andre omgangen. Ser vi at det er ganske ujevnt her på dette nye gruspartiet, men Martin kjører inn til selvfølgelig foreløpig beste tid, har ingen sjanse på banerekorden, men kjører inn på 2.21.08, og det er vel klart best tid både i går og i dag når det gjelder divisjon 2. Så nå markerte Martin hvem som er the boss, hvem som er Mr. Rallycross. Det er ingen tvil. 5 ganger europamester og 6 seire her på Lyngås. Og så er vi i gang, og vi er i gang, ja. Martin Iversen har fått bra start. Martin Skanke har fått bra start. Og Martin Skanke er oppe på avgass etter Martin Iversen. Og ned mot Skanke-svingen. Voldsomt kjør, sleng på bilen, og Martin Skanke, og foran der, og blir trykket ut. Hva skjer? Du kommer deg ned på hjulet igjen, ja. Ja, men bilen stopper i løpet. Han er med, Martin. Men har han fått en punktering, eller har han fått ødelagt hjulopphenget foran? Det kan virke sånn. Martin Iversen vil ikke gi seg, og sånn er rallycross. Leder foran Per Eklund, og vi ser Martin Skanke. Vel kjører i depot, det gjør han, ja. Men det var et godt forsøk, Martin. Her har vi denne fantastiske fighten da. Ned mot Skankesvingen. Det ser vi at Martin ut til høyre der kommer seg opp på siden av Martin Iversen. Har slengt på bilen, Martin. Martin Iversen holder seg rett i sporet. Og så ser vi han prøver å kaste seg inn. Vet av erfaring Martin Skanke at han kan ikke holde yttersporet der for full pinne. Det greier hverken bilen eller han eller noen andre. Og så får vi en voldsom, det så en stund ut som Martin skulle greie å komme seg inn og dra seg inn med firehjulstrekket. Men så skjedde et eller annet der, og han måtte gi seg og kaste inn hvitt håndkle. Og her sitter Martin da. Vet at det er Kenneths tid på 2.39.74. Han bør komme, og da har han 2 førsteplasser i så fall, og såkalt pole position i A-finalen. Og så er de i gang, og Will Gollop fikk en stopp, men Martin er godt foran Bergskvip inn i første sving. Kan vi se da? 38-39 var første passeringen til Kenneth. Vi skal komme tilbake til det. Bergskvip der er langt bak, og vi ser det er voldsom kamp om andreplassen i Skankesvingen. Will Gollop helt nede på fjerdeplass. Og der er vi inne i bilen til Martin. Han har en såkalt sequential gearing, altså han kan bare nappe girspaken bakover. Ikke vanlig H-gir, og det går jo utrolig fort. Og så husker vi 38-39, første passering. Kom igjen, Martin. Ja da! 36-99! Han er halvannen sekund omtrent foran Kenneth etter en omgang. Nå krysser jeg fingre og tær og alt som er at det ikke skjer noe galt med bilen til Martin.
Han har jo tidligere påkalt høyere makter, ikke bare en gang, men mange ganger, og nå gjør vi det alle sammen. 15 000 tilskuere, og med seier her og bedre tid enn Kenneth, så er du i pole position, og et nydelig utgangspunkt for eventuelt å vinne denne EM-runden, i så fall den 7. gangen du vinner her på Lyngås. Men du har over 2 runder igjen, Martin. Et 19.03. Et 19.03 var passeringen til Kenneth her. Og det blir foran på 1.17.99. 1.17.99. Men han har kjørt litt langsommere, så vidt jeg kan regne ut i farten, enn Kenneth i denne andre runden. Skal vi se da hvordan det går inn mot slutten her. Han har jo ingen å tenke på, unntatt sin egen kjøring. Kjenner denne banen godt, Martin. Har vært med her i mange, mange år. Og som jeg sa, vunnet her hele 6 ganger i 82, 84, 85, 86, 91 og i 92. Kenneth Hansen har vunnet her 3 ganger, 2 ganger i divisjon 1 i 90 og 91, og vant i fjor Kenneth Hansen. Vi ser da 1.59,45. Ja da, 1.57,94. 1.57,94. Og nå, Martin, nå kjører du for en ny førsteplass i avgangsomgang, og dermed 2 ganger 1 poeng, og ingen kan ta fra deg pole position hvis det ikke skjer noe nå i den siste halvrunden. Vi ser at Martin er veldig kjørefornuftig, som han gjorde i Nederland. Det var jo det han sa. Han selv syntes det var litt kjedelig, men ok, det viktigste her er å vinne og ikke gjøre noe uoverveid. Men han kjører fort. Kutter, svinger, kjører idealspor. Det er jo veldig viktig da. Så har vi 2.39, 2.39, 74 og 2.38, 39. 2.38, 39. Og best tid på Martin Skanke i annen kvalifiseringsomgang. Og det betyr, Martin, at du kan, hvis du vil, stå over den tredje kvalifiseringsomgangen og allikevel ha såkalt pole position. Jeg ser at Kenneth Fredheim, han er i posisjon allerede der nede for å intervjue en sikkert fornøyd Martin Skanke. Vær så god, Kenneth. Og vi ser at Martin starter på regnværsdekk han også. Litt overraskende, jeg trodde han skulle prøve sliksene sine og få dratt av dem. Og så ser vi at Will Gollop tar starten. Og da har jeg faktisk, Martin, litt mistenkt jeg for å kjøre taktisk og få Will Gollop av gårde. For hvis Will Gollop vinner denne tredje kvalifiseringsomgangen, så kan han henvise Kenneth Hansen til tredje startposisjon. Og det er jo en fordel da for Martin Skanke. Det er jo først og fremst Kenneth Hansen han kjemper om en EM-titel med. Skal vi se på passeringen og sammenligne med Tommy Kristoffersson. 38-38. Og det går fort her også. 37-65, ja, på Will Gollop. Det går fortere. Har følge med Stig Blomqvist bak der. Og Will Gollop med seier i tredje kvalifiseringsomgang, så har han fra før av en tredjeplass. Pluss en er 4. Det er det samme som Kenneth Hansen. Og her går det virkelig fort med engelskmann Will Gollop, altså europamester fra 1992 i divisjon 2. Hadde en svak sesong i fjor. Og så fortelles det her at Bjørn Skogstad har fått et motorhavari dessverre, og vel da ikke kommer til finalene. Skal vi se, 1.18.57 var Tommy her, og 1.18.21 fortsatt foran, men ikke så mye nå på Will Gollop. Og vi ser at Stig Blomqvist har kommet helt oppi i hekken på engelskmannen. Det er først og fremst disse to det står mellom, så er Martin, han er med og ligger bak der. Men er bare med for å holde bilen i gang og varmen i kjøredressen. Siste passering på Tommy Kristoffersson, som har best tid i tredje omgang så langt. 1.58,49. 1.58,49. Skal vi se på Will Gollop. Det er det som er litt spenning på her. 1.58,49. Ja da, det holder seg foran. 1.58,25. Så vidt foran. Men han må kjøre fort Will Gollop i siste runde nå, fjerde runde, for å holde Tommy Kristoffersson bak seg. Så vil Kenneth få nest beste startposisjon. Så vi at Stig Blomqvist hadde litt problemer der. Se stikkrammen fra turboen. Det er ubrukt bensin som kommer ut der. Og så ser vi at nummer 12 da, Joss Sterkens, gir seg.
Sluttiden til Tommy Kristoffersson var 2.38,21. 2.38,21. Og siste sving 2.38,21. Og 2.38,69. Han greide det ikke, Will Gollop. Og det betyr at Kenneth Hansen vil stå ved siden av Martin Skanke i første rekke når A-finalen går. 600 hester sies det der i motoren til Kenneth Hansen. De 50 hestene han har mindre, det tror jeg ikke betyr noe fra eller til. For tross alt så skal kreftene ned i bakken. Og det er det som avgjør. Så mine damer og herrer, så er starten der. Og Kenneth Hansen har tatt starten. Kenneth Hansen for frem og tok starten foran Martin Skanke. Men det skal kjøres i 6 runder. Og nå, Martin, nå må du kjøre fornuftig. Så dyttes det, og det dyttes, og det dyttes. Og Kenneth Hansen er forbi, men hva skjer nå? Hva skjer nå? Kenneth Hansen kommer tilbake. Martin er forbi. Men er det diskvalifikasjon, eller hva er protester på gang her? Jeg vet ikke. Jeg vet ikke. Kenneth Hansen er på annen plass. Så er Barry Squibb på tredje og Will Gollop på fjerde. Og så er Martin ute på siden. Og nede på en tredjeplass. Her får han Billy Gir igjen. Kenneth Hansen leder. Barry Squibb på annen plass. Martin på tredje. Og nå må du holde hodet kaldt, Martin. Og vi vet at med seier her så vil Kenneth Hansen være europamester allerede 1994 for første gang i sin karriere i divisjon 2. Det vet vi. Han har jo 4 EM i divisjon 1 fra tidligere. Det er nummer 2 i fjor etter Jean-Luc Payet. Og så ser vi at Martin ligger og trykker der. Har ikke gitt seg på Kenneth Hansen. Her skal det kjøres for fullt, og det er ennå 4 runder igjen. Han er oppe på annen plass, forbi Barry Squibb, forbi Will Gollop, Tommy Kristoffersson og Stig Blomqvist på siste plass. Og se på Martin der. Og så må du bremse, og så prøve å gå på innaren. Det prøver han over railen, men kommer ikke forbi. Kenneth Hansen sperrer. Ja, sperrer altså helt lovlig, selvfølgelig. Det er sånn det skal kjøres. Ikke gi noen muligheter til de bak. Og så er Martin opp på siden. Og dette er en situasjon vi husker fra gamle dager. Med Per Inge Valfridsson. Og hvor blir han der, Martin? Du kommer deg inn på annen plass, gjør du det? Foran Barry Squibb. Du, verden for en kjøring der i denne finalen. Dette er ikke noen ting avgjort. Og så ser vi han her oppe i hekken på Kenneth igjen. Martin vet han må vinne her for å ha mulighet til å bli europamester. Så er han oppe og trykker på Kenneth igjen. Og er forbi. Og hør på publikum. Hør på publikum. Og Martin greier å dra inn bilen. Og dette må bli et oppgjør for jury og for dommere og for alle. Kenneth Hansen er på han. Barry Squibb på tredje med Martin Skanke leder. Det er 2,5 runde igjen. Å, du verden, får jeg aldri sett maken til kjøringen her på Lyngås. Og så er Kenneth Hansen og dytter Martin ut. Men Martin gir seg ikke. Kommer tilbake. Ligger nå på tredje bak Barry Squibb. Og Kenneth Hansen leder. Og Martin kjører. Will Gollop ligger bak og trykker på Martin. Martin har nå en luke. Og har han punktert på venstre forhjul. Det kan, skal vi se, når han kommer litt nærmere her. Ja, det kan se sånn ut, ja. Det virker som han har punktering på venstre forhjul. Det har han, ja, helt typisk. Og det angler og går med bilen til Kenneth Hansen også foran der. Nå er han nede på nest siste plass, Martin. Han har bare Stig Blomqvist bak seg. Har altså fått en punktering her. Og så ser vi bilen, Citroengen til Kenneth. Den slenger og går, og Barry Squibb ligger der. Og det er ennå en runde igjen når de kommer forbi her. Så det kan skje ting. Men Martin ligger nå på en femteplass, men det betyr ingenting. For med seier her så vil Kenneth Hansen fra Götene i Sverige bli europamester. Det er en runde igjen. Barry Squibb på annen plass, Will Gollop på tredje, Tommy Kristoffersson på fjerde. Og Martin på en femte med punktert forhjul. Ja, det er verden for en dramatikk. Men Stig Blomqvist er forbi, og Martin vil bli sist i denne A-finalen, det er helt klart. Men om det blir noen protester og jurymøter etter dette her, jeg kan ikke skjønne hva vi skal med jury og dommere hvis de ikke skal tre sammen nå. På maken til kjøring både av Kenneth og av Martin. Ja, det var jo de to som var i tottene på hverandre i de 4 første rundene, før Martin fikk nådestøtte der med et punktert forhjul. Kenneth Hansen, mine damer og herrer, hvis ingenting skjer med juryavgjørelse senere, går inn og blir europamester divisjon 2 1994 her på Lyngåsbanen. Ledet altså før dette løpet, og her viste han seg, tok starten, ble passert av Martin, men kom tilbake, og Martin Skanke
blir sist i A-finalen. Men du verden for en A-finale. Her får vi en av situasjonene i skankesvingen. Kenneth blir dyttet ut, men med firehjulstrekk så drar de seg voldsomt inn igjen. Vi ser Will Gollop ligger bak der og dytter på Martin. Så knives det voldsomt videre i finalen. Ingen vil gi seg. Hundrevis av hestekrefter og firehjulstrekk gjør at bilene holder seg på banen. Og så er vi oppe i railen der på siden med Martin. Greier å dra seg inn. Så kommer også Kenneth tilbake. Der så det ut faktisk som det var sluttkjørt for Kenneth et øyeblikk. Og Martin fikk et forsprang. Men så vet vi at ja, her kommer Martin altfor langt ut på grunn av sitt punkterte forhjul. Nå er det bare sekunder om å gjøre før starten går. Rødt og grønt, og Kenneth sto igjen. Kenneth Hansen står igjen og kommer helt bakerst ut. Jeg vet ikke hva som skjedde. Var det noe tjuvstart på gang? Var det mulig for meg å se? Men Martin Skanke er kommet klart først ut foran Tommy Kristoffersson. Og på tredjeplass Per Eklund. Deretter Martin Iversen. Og Kenneth Hansen helt bakerst. En sensasjon i starten der. Men jeg gir en advarsel for eventuelt tjuvstart. Det var tydelig at det skjedde noe med bilen til Martin. Ultimate Kenneth Hansen. En runde om Martin i teten. Og nå Martin. Nå kan du vinne her på Lyngås. Det har du ikke gjort siden 1992. Du har vunnet her 6 ganger. 82, 84, 85, 86, 91 og 92. Og så får vi se da. Vi sitter her og vi krysser alt vi eier og har av fingre og tær. Og jeg vet ikke hva. Rekkefølgen bak der er den samme som den var i sted. Og Kenneth Hansen, han ligger helt bakerst. Vi husker at Martin han kan plusse på. Eventuelt seier er direkte. Han har bare 7 tellende. Her passerer vi 3 runder fra mål. Martin Skanke, og jeg vil gi noen ør til publikum som har holdt ut i dette ufyselige været som har vært her på Lyngås. Det har sprutet ned akkurat i øyeblikket her oppe hos vær. Men publikum har holdt ut, og de får virkelig valuta for pengene. De tusenvis på tusenvis av rallycross-entusiaster som har vært til stede på Lyngås denne fantastiske dagen. Jeg snakker da ikke om været. Og så Martin Skanke, en runde fra mål. Han leder med mange hundre meter på Per Eklund. Og nå kjører han forsiktig. Av ingen grunn, han har jo kontakt direkte med depoet. Kan snakke med mekanikerne sine. Og så Martin Iversen og Bjørn Skogstad kjemper voldsomt om tredjeplassen. Per Eklund har andreplassen ganske klart forløpig. Så siste gangen Skankesvingen denne dagen. Og så er det bare de svingene bort mot mål. Og så er Martin Skanke, dere, bunnet her på Lyngås. Eivind Oppland vant altså divisjon 1 for noen minutter siden. Og her går Martin Skanke inn og vinner divisjon 2. Mens Martin har stått i verkstedet og bannet over teknikken, så har Ludvig Hunspeth gjort det meget bra i divisjon 2 i en bil som han har leid av nettopp Martin. Han sa til meg nå for et øyeblikk siden, han kjører og ser på instrumentene, og når viseren på noen instrumenter bøyer seg til høyre der, så får han heller gi seg, så ikke alt går. Så er starten godt, og mannen i midten, Klaus Butenschøn, sto igjen, og det er Per Eklund som har tatt starten. Men vi ser at Ludvig Hunspeth er bra med, det samme er Martin Iversen der oppe. Og vi ser også her at Se på Ludvig, han gir seg ikke. Han går på ytteren der, på utsiden av Per Eklund. Og banen er nå såpass bred at de kjører ikke volden. Der er han langt ute, og så kommer Per da med litt skrotete venstre skjerm, men det gjør ingenting. Martin Iversen henger også bra på der på en tredjeplass. Vi skal se, det er nye passeringstider nå. Det går fortere nå selvfølgelig. Disse bilene, de har jo en rundt 700 hestekrefter. Første passering på 38,6 noterer vi på Per Eklund. Ja, og du ser Ludvig, han henger forholdsvis godt med enda, og det er bra. Da er det mulighet til at hans motor kan holde dette hit, og det håper jeg inntil de gjør for han.
viktig også å få en bra plassering, men han skal jo helst ha plasseringer da helt oppe i toppen der, hvis han skal gjøre seg håp om å få en A-finaleplass. Men det behøver ikke skje mye gærent her nå. Nå regner det litt mer, og da blir det glatt. Og det er klart at her skal du passe deg, for disse gutta kjører med biler som har oppimot 700 hester, og litt uforsiktighet her. Da er det fort gjort at du står litt sidevei. To EM-runder har Ludvig Kunstbett vunnet i år. Vi tar neste passering her og noterer på 1.18.9 på Per Eklund, som fortsatt leder foran Ludvig Kunstbett, og med Martin Iversen på en tredjeplass. Martin som lurekjørte litt på tidstreningen for å få et lett hit, men det fikk han da ikke, ettersom det var flere som hadde den samme tanken. Ja, Ludvig hadde vel ikke akkurat det, men Per gjorde jo det samme, og dermed så ble det et røveri tatt allikevel, og det er vel egentlig greit det. Det er altså Kenneth Hansen da, som leder denne divisjonen da, etter 8 runder, etter to rundeseire foran Paillet, franskmannen som ikke er med her i dag. Mikael Jernberg på tredje og Ludvig Kunstbett på fjerde. Vi tar passeringen etter 3 runder, 1.58.8. Og Ludvig har omtrent den samme avstanden frem til Per Eklund. Ja, han følger brukbart med, og det ser ut som motoren han skal holde, og det er jo det store spenningsmomentet her. Og jeg tror ikke at han klarer. Nå begynner å ryke litt ekstra motoren til Ludvig der nede, så det får håpe det holder inn i mål. Per Eklund vant jo den aller første EM-runden i år i Østerrike i april måned. Men jeg vil si at Ludvig med delvis ødelagt motor henger utrolig bra på. Og vi skal se på sluttiden til Per Eklund på 2.35 og 36, og der er han helt oppe i ryggen på han. Helt inntil, vet du, og det var bra for Ludvig. 2.39,04 er sluttiden til Per Eklund. Ja, men det var bra Ludvig å henge med såpass der, så det tror jeg han skal være fornøyd med. Det er ikke det, Jan Becker på 2.29,06 foran Steinar Gjøran Lien. Og så er vi klare hvert øyeblikk. Kunstbett, Hansen, og så er vi i gang. Og se på Martin og Kenneth. En bra start om Martin. Men Martin presser seg forbi! Han presser seg forbi, men Kenneth Hansen får tak og tar ledelsen. Ludvig Kunstbett er på inneren der også. Veldig bra. Skal vi se her da. Martin prøver seg. Pointeren kommer foran Ludvig inn her og kommer til å ligge på Kenneth nå. Vi ser her at Kenneth holder sporet veldig bra, og det er ikke mulig å gå forbi på dette. Vi får se hvordan han gjør oppover målraka her. Ja, Martin har vel ingenting å skylle på her. Skal vi ta passeringen på 35 blank, gir vi han. Ser vi han får en liten luke til Martin med Ludvig på tredje og Tommy Kristoffersson på fjerde. Og der var Kenneth høyt oppe, og vi ser at han fyrer ordentlig nedover nå. Her er man greier å bremse ordentlig da, så er Martin helt oppe i støttfangeren på Kenneth. Vi husker finalen her for 2 år siden, da disse to gutta lå knivet og bulket og hadde seg hele, alle 6 rundene i finalen. Virker det som Kenneth får litt avstand til Martin der nede på nedre del? Han gjør det, og, men Martin er litt reservert. Han vil gjerne ha et bit her. 1.11.3 etter 2 runder. Kommer vi til å se nå. Martin kommer til å ligge og se om Kenneth gjør en feil her, men Kenneth er rutinert. Der gikk Martin høyt opp. Prøvde seg på samme måte som i går altså, men greide ikke å komme helt på inneren. Prøver å gå på ytteren der nå, og, men han kommer ikke inn. Nå skal vi se om Martin prøver å gå på innersiden bort. Nei, Kenneth lukker døra. Det er ikke mulig å gå forbi her. Det er ikke mange feilene Kenneth skal gjøre før Martin er forbi. Nei, nå ligger han og jager på den ordentlig, men Martin er så rutinert at han prøver ikke noe, for han er nødt til å ha en god tid, og her går det fort, så han kan få en annen plassering. Ja, vi ser da passering etter 3 runder, 1.47.6. Det går rødde fort her nå, og Martin han kjører bra bak, men Kenneth er rutinert, han holder sporet godt. Vi ser på Ludvig Kunstbett altså, med sprekk i toppen. Det er veldig bra, Tommy Kristoffersson snurrer og er vel ute av dette hitet. Just det, og du ser at Ludvig var og prøvde seg litt på Martin der, så Martin skal passe seg bakfra også. Men nå er det vel 2 mann det står mellom her, og nå er det snart ikke muligheter. Det er den ene siste svingen da, hvis Kenneth kommer langt ut her. Men så har han en liten luke til Martin Skanke. Vi ser at noen har vært fort inn på bakken til Kenneth. Den ser litt sånn malplassert ut. 2.23.7. Og der er vi i gang, og Martin får et eller annet tull med bilen igjen da. Nå kommer sist ut Martin Iversen foran Ludvig Kunstbett, Tommy Kristoffersson og Martin Skanke. Skal vi se hva Martin gjør nå? Nå prøver han seg opp på siden av Tommy. Jeg vet ikke hva som er galt med Martin nå. Og Ludvig gikk forbi der nede, og han har et travelt. Han gikk forbi Martin Iversen nedover der.
Og vi ser også at Tom Kristoffersen klarte å komme foran Martin Skanke. Ja, vi ser på passeringen 35-19 hadde Steinar Gjøran i etter en runde i forrige hit. 35-19, og her kommer Ludvig. 33-07! Ja, da sparer han i alle fall ikke motoren. Da har han bestemt seg for at nå får det briste eller bære. Og det kan vi jo si til Martin Skankes unnskyldning at han har lite kjøretrening i år, for stort sett har motoren blåst, eller girkassa blåst, som vi har erfart. Det skjedde noe med Martin på startplata her, det helt sikkert. Men en fantastisk første runde av Ludvig Hundspeth. Minner om banerekorden her i divisjon 2 er 2.14.60 på fire runder. Det er Martin Skanke i 1991. Da vi se på passeringen til Ludvig her etter to runder da, som er på 1.07.46. Da kjører Ludvig virkelig godt. Du ser her, han holder sporet godt, og han har fått et kjempeløp her, og han kommer nedover mot Skankesvingen. Har altså en annen plass i den første omgangen da, og kan få altså nest beste startposisjon med en seier her i denne omgangen, men jeg minner om det neste hitet, hvor vi møter Per Eklund, Kenneth Hansen, Mikael Jernberg og Anders Nordstedt. Det kommer vi tilbake til, for nå dreier det seg om mannen fra Kvinnesdal, Ludvig Hundspeth, Europamester i divisjon 1 i 93. Og vi får tredje passering på 1.41.84. Han ligger altså faktisk da 7 sekunder foran Steinar Gjøranli. Og det betyr også at Martin Iversen har en god tid på gang. Og det er litt synd på Martin Skanke, for han har Tommy Kristoffersen å komme forbi. Og det er ikke lett. Den Audi Quattron, den er brei. Ja da, Martin, her prøver Martin seg da på siden av Tommy Kristoffersen, men det er for sent å få en topptid, Martin, beklager. Så du må nok via en B-finale, men vi vet at vinneren i B-finalen går til A-finalen. Så det kan jo skje da, det har skjedd under før. Og så i mål på 2.16.12. 2.16.12, 2.14.60 er banerekorden. Det er en kanontid, og det så vi på kjøringen til Ludvig her. Hadde han fått lov til å komme først ut, så hadde han vel hatt mulighet på banerekorden. Vi så det koste litt tid nedover. Og nå vil vi høre litt sørlandsprat her, Lars Ola. Du får gå på riktig side av bilen der. Der kommer Ludvig Hundspeth ut, og det var kjøringen. Det var kjøring det, Ludvig Hundspeth. Du sparte ikke mye på motoren nå. Nei, det er Mattens motor, så det er ikke min, så jeg kjører jeg kan. 2 sekunder fra banerekord, et perfekt løp. Nesten perfekt, men nerven var i høyspenn. Jeg fikk en kjustart før, så ikke helt perfekt, men han satt i hvert fall. Martin bak med den gule bilen, og skal vi se på Martin da. Her er langt. Ludvig tok starten. Ludvig som tar starten foran Per Eklund og Kenneth Hansen. Og Martin, da er du på en fjerde plass. Men det var Ludvig Hundspeth altså, som tok starten her. Fantastisk, og vi skal huske at Ludvig Hundspeth, han er med i kampen om EM-titlen i divisjon 2. Han har ikke gitt opp, han ligger ikke nok på en fjerde, på en tredjeplass, delt tredjeplass med Jernberg. Og Ludvig kjører kanonbra, vi skal ikke glemme heller at det er spenningsmoment om motoren hans holder. Ludvig er jo en av de mest lovende sjåførene vi har. Kommer fra divisjon 1 med en EM-titel. Og se her, her viser han alle sammen bakhjula. Nå fyrer Ludvig, det er helt sikkert. Vi husker kjøringen hans i tredje kvalifiseringsomgang. Her er vi inne i bilen. Og det er tett bak her, og det er bra for Ludvig. Ludvig går løs nå, og Per Eklund, han ligger og holder igjen litt. Kenneth Hansen på tredje, Martin Skanke på fjerde. Her sånn skal de som ligger bak passe seg, for Martin er skikkelig tent her nå. Jeg snakket om denne dobbeltseieren, altså norske dobbeltseieren da. 3 ganger tidligere bare, senest i fjor. Og dette kan gå altså. La oss krysse fingre for at motoren til Ludvig Hundspeth fra Kvinnesdal holder da. Ja, det håper vi det gjør, og du ser her. Bil til Kenneth Hansen, se her. Her går det unna. Her er det travelt foran her, og de ratte guttene nå. Det er ikke noe søndagstør, og så kommer Martin fra utdagen til Kenneth. Hvor ligger og banker på, nå ser vi fangeren til Kenneth. Den henger etter som et sånt et slepetau. Ja da, og se på den ledelsen, han har jo 150 meters ledelse, Ludvig nå. Ja, Ludvig. Passering etter 3 runder. Ludvig kjører kan veldig bra. Martin Iversen ligger på 5. Ja, de jager alle sammen her. Alle de 5 som ligger bak her, de følger på, og det er tett som hagel. Ja, for en oppvisning så langt. Det nærmer seg altså 4 runder kjørt av, bare 2 runder igjen. Og det er voldsom kamp om andreplassen. Se inn i bilen til Kenneth Hansen her. Og så er Martin prøver seg forbi, og Martin er nesten forbi. Og det
langt ut i potetokkeren. Og det betyr at Martin Iversen gikk opp på tredjeplass bak Kenneth Hansen. Nå er Kenneth Hansen på en annen plass altså. Hvis han vinner, Kenneth Hansen, så er han sikret EM-titlen i år. Men ingenting tyder, er det 200 igjen nå. Da er det bare et motorhavari, tror jeg, Paul Bilte Ludvig, som kan hindre han i å vinne og gi EM-titlen til Kenneth Hansen. Vi ser nå at Ludvig har skikkelig avstand nedover, og det er tett nedover i skankesvingen. Martin Iversen ligger like bak Kenneth Hansen, med Martin Skanke etter. Martin og Martin bak Kenneth. Det, og Ludvig kjører bra, Hannes. Begynner du? Nei, det var bare støvel, eller begynner å ryke av motoren til Ludvig? Ja, virker litt sliten denne motoren. Han gir litt blårøk når han slipper gassen. En runde igjen nå. Men den holder en runde. Ja, må jo dytte nivå da. Ja, nei, vi er nødt til å krysse litt fingre her, regner at det går. Nå synes jeg det begynner å bli mer og mer røyk ut av bilen. Ja, se her! Ja, du ser i nedbremsningen der. Kan det hende at motoren blåser da? Nei, la oss inntil ikke håpe det. Nå er det under en halv runde igjen. Vær forsiktig nå, Ludvig. Vær forsiktig, men hvis du gir forsiktig gass, så triller du i mål til seier. Ja, så langt foran er den. Det er like før. Han har armen ute! Han har armen ute! Han har armen ute som seier! Som seier! Ludvig Kunde skår inn og vinner! Han vinner divisjon 2, og vi har dobbelt seier her på Lyngåsbanen for andre år på rad. Kenneth Hansen nummer 2, Ludvig Iversen nummer 3 og Martin Skanke, som en stund var oppe på annen plass, blir nummer 4. Ja, vi får vel kallen for Martin Iversen, selv om Ludvig-navnet nå virker som det beste av oss her. Kallte jeg Ludvig Iversen, ja. Ja, ja, det går bra. Det går bra i dag. Det var jo ikke noe skam på det navnet der, nei. Neida. Ludvig Hunspeth altså. Ludvig Hunspeth har vunnet fra Kvinnesdal. Var Europamester i divisjon 1 i 1993, Ludvig Hunspeth. Og det var virkelig en avslutning her på årets Lyngåsstevne. Og se på den starten til Ludvig Hunspeth. Kaster seg inn foran Per Eklund. Du ser bilen bare reise seg opp og skyter av gårde. De andre har ingen mulighet til å holde følge med. Og dette er Europamesterbilen til Martin Skanke fra i fjor. Vi minner igjen om det. Ja, den er en fantastisk fin bil, og Ludvig gjør ikke skam på den bilen der. Han er jo en av de litt yngre sjåførene som kommer opp fra divisjon 1 til divisjon 2. Og er jo med helt i toppen i år. Intet mindre enn imponerende, så er vi klare for starten her. Så kan vi følge på Ludvig til nummer 2 fra venstre. Han får en god start, Ludvig Hunspeth. Han går rett i teten. Ja, foran Tommy Kristoffersson. Glimrende start var det på Ludvig. Så kjemper Paillet om tredjeplassen. Og Ludvig har nå fått den lille åpningen som han skal ha, og Tommy han lukker døra skikkelig bak der. Og med det som nå trykker på bakpå Tommy, så kommer Ludvig mot å få muligheter til å kjøre fritt spor. Det kan vi se med en gang, og han åpner opp en fin luke her. Det skal bli spennende å se første tida på første plassering. Vi skal måle ham mot Per Eklund på 34,60. Og se her da på Ludvig Hunspeth, EM-lederen, 33,73. Ja, Ludvig han sa før han hadde intervjuet med at nå skulle han ut og kjøre ordentlig bil, og det gjør han. Også han løfter på hjulet her, og han hilser på publikum. Ludvig er i form. Det er ingen som helst tvil om. Ludvig kommer her, og så er det kamp mellom Mikael Jernberg og Tommy Kristoffersson. Svensk opphør der, som ender med at Kristoffersson var det vel, ble kjørt ut i grøfta. Mikael Jernberg fikk seg også en trøkk, så det åpner jo da for de som er bak her, og det gir jo også Ludvig den roen han skal, får vi se på tida. 1.09.11. Han er jo fantastisk, Ludvig Hunspeth. Han er 1,5 sekund foran Per Eklund i det foregående heatet. I gamle bilen til Martin Skanke kjører Ludvig Hunspeth. Har vunnet 2 løper, han har 3 andre plasser. Han har vært utrolig stabil og utrolig imponerende, den blide Kvinesdøl. Og det som også er her, det, vi får jo se litt på tida. Nå ser det ut som det går dårlig for Jernberg der. Han tror jeg gjorde et eller annet, for Jean-Luc Paillet kom tett innpå. 46,99, unnskyld Thor, hadde Per Eklund nå, skal vi se, 44,56. Han øker hele tiden, Ludvig Hunspeth, og fortsetter han slik denne helgen på Lyngås. Er han en klasse for seg. Ja, det er helt klart, og du ser også, han har skikkelig travelt. Han går korte spor nå,
legger opp hjulet. Det, han skal passe seg litt, grann, for han kjører rimelig fort. Så det er fort gjort at det blir noe kast her. Han kjører rimelig fort. Det er understatement. Ingen overdrivelse, det er bra. Men han kjører veivindene. Han har et traktor. Han er en skikkelig røddig sjåfør, men som du ser. To hjul i svingen kommer Ludvig Hundspets inn til en suveren seier på 2.20 blank. Det var en ryddig tid også. Og det er 3.5 sekunder foran Per Ekelund. Ja, her ser vi Ludvig da rett etter starten. Han skjøt jo rett i tet, så er det jo knallhard kjemping bak her da. Tommy Kristoffersson, Paillé får en dytt av Mikael Jernberg. Du ser jo her at det er hardt når de går ut, og her ser du litt bevis på Ludvigs kjørestil. Nå håper vi på Ludvig og Martin, og ser på Ludvig, han får en glimrende start, og han tar starten foran Kenneth Hansen og Martin Skanke. Så blir det dytting, som blir tøft, eller hva ser vi? Martin er foran Kenneth Hansen. Her kommer det til å gå unna, en ny glimrende start av Ludvig Hundspets. Her går han inn i skankesvingen. Du ser også at Martin, han var fornuftig når han la seg inn bak, og han lukket døra for Kenneth, og vil nå ha en god tid, og det kommer til å bli, for Ludvig kommer til å fyre på fullt, og han får nå en åpning som han vil ha. 34.66 hadde Per Ekelund. Dette er veldig bedre på Ludvig, selv om det var mye kjemping her. Så vi ser 33.78. Det er en super passeringstid for Ludvig Hundspets. Det som er en fare nå, det er jo ikke at Ludvig kommer i vanskeligheten. Det er Martin som nå blir hardt presset av Kenneth, og Kenneth er veldig på hugget her nå, og vi ser han har ligget og trøkket på Martin hele tiden. Ja, de to hadde jo en voldsom duell her på Lyngås for 3 år siden. Det var i A-finalen. Der ser vi bak fra bilen til Ludvig. Så han åpner opp en luke til Martin Skanke. Og da ser han kjører nydelig i dag. Han løfter ikke fullt så mye som i går, for da var han virkelig og tok hardt i. Og kommer han opp mot målpasseringen. Får vi se på tida. 1.11 blank hadde Per Ekelund, og se på dette her. 1.0, og så snurrer Martin Skanke ved mål, og blir stående Martin Skanke. Dramatikk rett i hit. Martin Skanke står og får ikke bil i gang igjen. Han driver og rygger. Det som Martin gjør mest nå, det er vel å kjøre i depo og begynne å reparere, slik at han er klar til neste omgang. Han blir jo helt avhengig av å få en god tid der. Og vi ser jo nå at Ludvig har åpnet opp en fin luke, slik at han nå får kjørt i fred og ro. Martin Skanke, han kjører videre om sider på en klar sisteplass, naturligvis. Her kommer Ludvig Hundspets. Han er ingen som er i nærheten av å røre på Lyngås så langt. 43.97. Det er nesten 3 sekunder foran Per Ekelund. Det var det samme som han var i går totalt sett, hvor han var i en helt egen klasse, Ludvig Hundspets. Og vi kan ikke si at han jages av Kenneth Hansen, for det er alt for langt bak til mannen som er 2 ganger europamester. Det sier litt hva Ludvig Hundspets er i stand til her. Nå ser vi Kenneth er inne i Maus Kankesvingen, og Steinar Gjøranli som ligger på tredjeplass får også et brukbart løp. Og det skal bli spennende å se på tiden til de som kommer etter Ludvig. Ludvig virker helt suveren i dag. Så kan Ludvig kruse inn til seier til en suveren beste tid på Ludvig Hundspets. Det er bare en ting å si, og det er du verden for kjøring, og Ludvig Hundspets, han har sikret seg beste startposisjon i A-finalen. Ingen som helst tvil om det. Suveren kjøring på Ludvig Hundspets. Dette her skal bli morsomt, og sånn det ser ut nå, Tor, så er det ingen i det Martin Skanke kommer inn sist i dette hitet, så er det ingen som kan måle seg med Ludvig. Og så sa jo Ludvig at i går var det bare å kjøre bilen rett i parkering. Det var ingenting å gjøre med den. Den fungerte perfekt. Det er ingen tvil om at den gjør i dag. Her ser vi starten. Kenneth Hansen er tidlig ute, og så kommer Ludvig som ei kanonkule ut herfra. Det som er noe med bilen til Ludvig, den fungerer jo fantastisk. Han ser liksom når han går av startplatta, så setter han seg ned, og så graver han akkurat som nesten som en tiger. Den er fantastisk fin i kjøreegenskapet på den bilen, og det er moro. Dette skal bli en kanonstart. Hvem tar den? Ludvig eller Martin? Der kommer Rødlys og Grønlys, og så går starten, og Ludvig kan Hundspets på litt glimrende start, og Martin inn på andre plass. De to nordmennene først. Blir kriging nedover mot Skankesvingen. Her ser vi fra bilen til Ludvig. Og der skjer også noe oppe på platta her, men vi ser at Ludvig Hundspets har tatt ledelsen i Skankesvingen med Martin på hjul med Kenneth Hansen på tredje. Perfekt start for de to nordmennene. Bedre kunne det ikke blitt, og en ting er vi helt sikre på. Martin Skanke og Ludvig Hundspets, de kommer ikke til å kjøre hverandre av banen. Ludvig som kjører i gamle bilen til Martin Skanke med 2 mot andre mann i fjor i sin første sesong i EM i denne divisjonen. Ludvig, i år kan han gå helt til topps. Martin presser på han også, og det du ser også på Jean-Luc Palier, han er ute og har det vinglete. Vi ser at Hundspets
Han har et fint spor. Nå er det ikke tid som teller. Nå er det kun å komme først til mål og ta vare på bilen. Det er 6 runder i denne planen. Når det kommer til passering nå, så er det 4 runder igjen å kjøre. Og du kan ikke til at det noe feil her nå. Hunsmet passerer foran Skanke med Kenneth Hansen på den neste. Så kommer Jean-Luc Payet. Martin Iversen og Per Eklund ligger sist i denne A-finalen. Og se på Ludvig Hunsmet. Det er en nytelse å se hvordan 37-åringen kjører nå. Full kontroll. Han kommer nydelig inn her i skankesvingen. Roer seg sånn passe. De har et trakt spor. Går rundt her. Martin ligger godt på. Og så skyter de fart bortover grusen her. Og det er viktig å ikke gjøre noe feil her. Og opp og slå på curvesen. Det er greit, men ikke for mye. 300 igjen når de passerer nå. Det må skje underligere ting enn hva som er mulig hvis det ikke skal bli norsk seier her. Se på de to nordmennene. De ligger meget kontrollert og fint. Vi har jo sett utrolig å se på. Panser etter Ludvig! Panser etter Ludvig ligger over frontruta hans! Hva i all verden er det som skjer med Ludvig Hunsmet? Se på dette her, det er jo forferdelig! Men det går an å kjøre med det. Jeg kjenner flere som har kjørt flere omganger med det, så det går an. Ludvig kommer ikke til å stoppe nå, med mindre han får et svart bak. Han har faktisk muligheter til å se under. Og nå kommer det til å bli spennende. Ludvig kjører for fullt med panser oppe! Se på Ludvig Hunsmet på to hjul med panser over frontruta! Det skjer alltid noe i rallycross, og du verden for en A-finale. Nå ser han vel nesten ikke hvordan det er Ludvig Hunsmet. Nei, han kommer seg inn, og Martin Skanke er rett opp i rumpa på Ludvig nå. Og Ludvig kan lene seg tilbake, fordi at da er det eneste muligheten. Ludvig er såpass høy, så han er nødt til å lene seg bakover for å se. Og her ser vi Martin som går på inn her. Nå tar Ludvig Hunsmet til en sving, og så ikke kjør ut nå da, Ludvig. Kom deg inn igjen, og hold deg foran Kenneth Hansen. Klarte du det? Ja da. Foreløpig er han foran Kenneth Hansen, Ludvig Hunsmet. Martin leder, og Martin er i ferd med å gå nærmere EM. Vi har fått et svart flagg her. Vi ser ikke hvilket nummer det er. Det er en fører som er diskvalifisert. Vi vet ikke hva det betyr. Det er et svart flagg inn ved målet her. Men Ludvig har ikke sett det. Han har ikke hatt muligheter til å se det. Han er mer enn nok med å se på banen her. Og, men Martin, han leder. Og han kommer til å sikre seieren her. Han gjør ikke feil nå som han ligger i den posisjonen han gjør. Nei, nå er de på vei inn mot målet. Så kriger Kenneth Hansen seg forbi Ludvig Hunsmet der borte. Og det er Martin Skanke som kjører inn mot mål. Og Martin Skanke kommer til å vinne på Lyngå som han har gjort så mange ganger. Mister rallycross, du verden hvilken fører han er. Kenneth Hansen inn på andre plass. Martin kjører piruetser. Og Jean-Luc Payet inn på tredje plass. Martin Skanke står og brenner gummi og alt mulig annet der oppe. Og Ludvig Hunsmet, dessverre, han står 200 meter foran mål her. Og han er skikkelig irritert. Slår oppet ut med armene, ja. Løp bort til Ludvig Hunsmet, Morten Stenberg, så vi får høre hva det er for noe som har skjedd med han. Han står bort i svingen der. Og dette er jo noe av det verste som kan skje en sjåfør. Når du har ledelsen i en A-finale på hjemmebane på Lyngås, og så går panser opp. Det er ikke noe moro. Ja, det går jo veldig bra. Dere har en perfekt start. Morten kommer litt på utdagen, og jeg får en liten luga der på en 10 meter, og ligger egentlig veldig komfortabel til. Det så veldig bra ut i flere runder, men en scout til mål også. Som vi kommer til å se her, så reiser panseren seg opp, og det var ikke så mange tanker inn i høyet mitt da, annet til at jeg skulle første mål, og jeg prøvde så godt jeg kunne. Jeg klarte å holde Martin bak meg i en runde, men da var det slutt, for jeg klarte å orientere meg veldig bra med å se ut av siden, men da var det slutt, og jeg visste ikke om jeg var i nordre eller søndre svinget en runde. Så da var det, og da stoppet motoren også, så da var det sluttkjørt. Og der gikk starten. Kenneth Hansen som vanlig lynraskt ute. Ludvig følger på, men Kenneth Hansen altså, den er kanskje den aller, aller raskeste. Ludvig var ikke helt patent i starten, var litt for sent, så Kenneth fikk komme inn, men han har fått et bra tempo her, både Ludvig og Kenneth. Kenneth kjører veldig veldig, når han er gjerrig i kjøringa, men Ludvig følger fenomenalt godt på her nå, litt langt ute der. Kenneth Hansen inn til den første runden her, og passerer på 33-38, det er raskere enn Skanke. Og Ludvig ligger
legger hardt på. Kenneth gjerrig med kjøringen her oppe og banker litt på forhjula sine på curbsen. Og vi får se nå inn I svingen her. Han gjerrig. Der hadde han et bra sporvalg. Det kommer til å få igjen nedover. Hva skal Ludvig gjøre her, Thor, for å komme forbi svensken? Nei, Ludvig kan nå litt nærmere inn ved målsvingen her. Der det glatt. Og hvis han tar et trangt innerspor der, det mulig faktisk å kjøre forbi. Men ja, ikke denne gangen. Nei, for det 1.08.20, og det går lynraskt med Kenneth Hansen, EM-lederen. Nesten halvannet sekund raskere enn Skanke I foregående hit. Og det betyr også at Ludvig ligger foran Martin. Og hvis han nå bare roer seg og følger på og ligger bak på hjul her, så kan de gå som nummer 1 og 2. Det noe vits I å ta noen sjanser her for Ludvig for å komme forbi? Nei, det ikke det, men Ludvig hissig. Han ser lugn ut alltid, men når han setter seg inn og drar på seg hjelmen, da temperaturen ganske høy, og det ser man her. Han ligger og kriger. 1.43.03, det sekunder. Nå går det litt... ikke så fort igjen. Ja, det kommer av at Kenneth må beskytte seg for Ludvig. Ludvig ganske hard nå. Han ligger og kjører, og han sparer ikke, og det betyr at Kenneth nødt til å lukke døra. Og slik har Kenneth Hansen kjørt mange, mange, mange ganger. Når han har tatt teten, så han veldig, veldig vanskelig å komme forbi. Ja, den bilen over 4 meter brei når du ser den foran deg, for sånn kjører man når man sørger for å ha konkurrentene bak. Her får vi et lite svensk skremmeskudd. Kenneth Hansen tar seieren I dette heatet og kjører inn til dagens desidert raskeste tid. Og jeg vil også tro at Ludvig foran Martin. Det nok garantert. Og tenneren lyser. Der gikk starten, Ludvig får en pangstart. Og Ludvig har sporet, og han har det travelt nå. Nå, Ludvig Hunsberg, får du vise hvem som kommer kjøre bil. I hvert fall viser han Per Eklund baken. Og Gjørandi ligger bak og støter på Per Eklund her. Han har også travelt. Steinar Gjørandi som får problemer med bilen. Steinar Gjørandi får problemer med bilen. Men Ludvig Hunsberg, han har ingen problemer. Og Ludvig kjører veldig bra nå. Han har skikkelig travelt inn mot målsvingen her. Nå må vi se på passeringstida. Ludvig Hunsberg altså som synes gikk fryktelig sakte I går med Kenneth Hansen. Passerer på 33.67. Nå Ludvig ut av Ludvig Tumpa og nedover mot Skankesvingen. Han fyrer skikkelig ordentlig nå. Per Eklund, han vinker farvel til Ludvig. Og han henger ikke med, og Ludvig har en fin inngang her. Dette kan bli morsomt. Ludvig Hunsberg altså. Steinar Gjørandi har han fått fart på bilen igjen, men han ligger en halv runde bak. Oi, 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 Ludvig! Litt der på! Oi, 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 oi. Der var det for vilt, Ludvig fikk hår. Der, Ludvig, spolerte du en kjempemulighet til å ta hjem seieren her på Lyngås. 1.14.05 passerer Per Eklund på. Per Eklund, han får jo nå kjøre helt alene. Nå først har Ludvig fått fyr på motoren igjen, og rett bak kommer Steinar Gjørandi, men nå... Ja, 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 dette var ærlig. Dette var ikke bra. Var ikke det? Du kan vel nærmest kjøre rett I depoen nå, Ludvig? Ja, jeg tror det ville være lurt. Ja. Kan du tulle bort hele greia? Her ser vi at han får en lite kast, og så han litt for høyt oppe her. Og så må han ut og styre, og får ikke kjørt kontra her og opp I vollen. Og da blir det travelt inn I bilen. Det mange hester som skal tøyles her, og så vil han gjerne lokke igjen for Per. Og så går det som det går. Der står han. Hva det under 30 sekunder? Skater Idar Flor gir førerne et siste tegn. Lyset kommer, det blir et rødt, og så fort grønt. Og se på Ludvig! Hvilken start av Ludvig Hunsberg! Kvinnestøren, se her da! Oi, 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 oi! Han har et travelt, og vi ser på innbremsningen nedover mot Skankesvingen. Denne bilen gjør altså 0-100 på litt over 2 sekunder, og det tror jeg var en kampstart. Nå skal vi notere rundetider, og da skal gutta få kjørt seg, Thor. Og nå ser du Ludvig, han har en travel. Han oppe på tømsen, men han gjerrig, det sladder ikke, og nå kommer han til første passering her nå. Første passering med Ludvig Hunsberg, og det gjør han på 32.66. Ludvig har et vinnende spor, og han kjører ordentlig rødde. Vi får se hvordan han går over toppen der. Halvannen sekund raskere enn Steinar Gjørandi som kjørte meget bra I et tidligere hit her. Og innover mot Skankesvingen har han trangt inn til der, kommet godt ut, og det ser bra ut, Ludvig. Nå, Ludvig, kjør på! Vi
gangen. Han har låst delen i både Norge og Sverige over alt. Og det gjør han på 1.07.16. 1.07.16. Her går det skikkelig fort, og Ludvig kjører for en pole position i A-finalen. Det er helt sikkert. Ja, det er helt sikkert. Jeg bare minner om den beste tiden så langt. Det er altså 2.17.62 som Kenneth Hansen kjørte på i går. Det kan bli en meget viktig tid. Og Ludvig, han har et veldig bra spor bortover. Se på om han er ute og løfter bare så vidt. Denne bilen har altså nærmere 600 hestekrefter. Og kommer mot passering. Eneste en. 41.58. Her, Martin Skanke og Go, har dere noe å slite med? Og der. Oi, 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 hva skjer med Ludvig? Der røk det nå. Oi, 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 oi. Og for Ludvig Hundspeth, han hadde virkelig fått fart på bilen nå, og ingen har kjørt så fort som Ludvig har gjort i dag her. Se på den finalstarten. Han bare reiser ifra dem. Rett ifra konkurrentene. Rett ifra konkurrentene. Rødt lys, og når det slokker, så er det bare å kjøre, og forhåpentligvis er det Ludvig Hundspeth som er best, og det er det. Ludvig Hundspeth tar starten, tett fullt av Martin Iversen, så er det Pavel Kopny som må finne seg i å legge seg helt bak igjen, og Steinar Gjøran med inn på en fjerdeplass. Og her så vi rutinen til Ludvig. Han slapp ikke opp når han begynte å trøkke. Og med Steinar Gjøran og Pavel Kopny, de kjørte i hverandre inn mot skankesvingen. Det førte til at Pavel Kopny ble stående, men Steinar Gjøran kom seg i alle fall videre igjen. Og Ludvig har jo kommet veldig godt i gang her, så det skal bli spennende å se hva tida blir på denne første runden. Inn på startmål langs siden altså, for Ludvig Hundspeth på 33.91, og de er bedre enn teamet til Per Eklund etter en runde. Og hvis Martin Iversen kan henge på her og følge Ludvig nedover nå og få et godt løft, så kan både han og Steinar gjøre det veldig bra i denne omgangen. Inn mot skankesvingen, og der står bilen til Pavel Kopny veldig i veien, vil jeg si. Dette vil vel kanskje også Ludvig tape litt tid på? Ja, det er helt klart, men nå er Ludvig klar over hvordan han står, så han kommer til å gå inn litt annerledes hvis han ikke flytter på bilen. Vi venter også passering etter to runder. Der kjører Per Eklund på 1.09.77, og han er etter altså. 1.10.22 på Ludvig her. Og vi har Ludvig, du ligger litt etter Per Eklund og de, så da får se om ikke du kan få det til. Hører du meg, Ludvig, hvordan har du det der? Ludvig er på vei inn i skankesvingen, men han er veldig konsentrert, for der står nemlig Ford Escort VRC til Pavel Kopny, og den står såpass mye i veien at han faktisk taper litt tid på dette, Ludvig Hundspeth. Men det er jo noe av problemet med rallycross, det er sånn det er, det kan du aldri vite. Passering etter tre runder på 1.45.87. Han ligger fortsatt drøyt halvsekunde etter Per Eklund. Og Ludvig ligger et halvt sekund etter Per Eklund, og får se om han nå gjør bedre nedover denne siden. Inn mot skankesvingen for siste gang også. Han vil nok ikke tangere sin tid fra første omgang på 2.18. Han har rukket å bli 38 år, og så rutinert Ludvig Hundspeth og vant EM sist i 1997. Denne sesongen har han vunnet EM-rundene både i Sverige og i Holland for et par uker siden. Og inn mot målpassering på 2.21.47, og det er... Det ble bestetid på Ludvig, så vidt jeg ikke. Nei, det er, cirka 40, det er akkurat 47 hundredeler etter Eklund. Følg med. Det er altså Ludvig i sin hvite Ford Escort som tar starten vel. Gjør han det foran Per Eklund. Det er jevnt. De kommer side om side nedover mot skankesvingen. Ja, men Ludvig kommer ikke til å slippe her. Ludvig har innespor og kommer til å gå først. Men... Oi, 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 de kjører i hverandre. Per Eklund og Ludvig Hundspeth, men de gikk bra, og det er Ludvig Hundspeth som er først. Ja, nå hadde Per i gamle taktene fra den gangen. Han kjørte to hjulstrekk, forhjulstrekk, og da pleier han alltid å skyve sånn som det. Men Ludvig er rutinert. Han holdt igjen og klarte seg å få første passering her. Men det er veldig, veldig jevnt mellom Ludvig Hundspeth og Per Eklund. Ludvig kjører inn til 34.05 på første runden. Og det er vel faktisk bestetida. Og da får vi håpe at Ludvig nå har trøkket på seg, og at Per lar han få kjøre. De er begge avhengige av å få en god tid. Inn mot skankesvingen. Det er litt lengre avstand mellom bilene denne gangen. La oss heller ikke glemme Per Eklund i sitt Ford Focus. Henger godt med i tempo til disse to gutta. Men nå har Ludvig fått en åpning, og med mindre det skjer noe drastisk nå, så kjører Ludvig ifra Per. Det er ganske så bestemt på. Han er rutinert, Ludvig, og har vist forsiktige
bra takter i år. Inn mot passering etter to runder på 1.08,80 for Ludvig Kunstbett. Ja, og det er bra, Ludvig. Nå har du trøkk på den. Nå er det virkelig fint her. Kjør på, Ludvig. Han har altså kjøret inn til bestetid. Det var jo nettopp Ludvig Kunstbett som var raskest, som vi har sagt i går i første omgang på 2.18. Og det er i den beste tiden som har satt så langt denne helgen. Og med en bestetid i dag så er Ludvig på pole position, og da tror jeg nesten jeg skal tippe på at Ludvig kjører ifra dem, for det er ingen som tar Ludvig i starten i dag, sånn som han har kjørt. Det blir uansett helt garantert spennende i A-finalen. Etter tre runder kjører Ludvig inn til 1.43,54. Det er bra, Ludvig. Der har du dem. Nå er det bare å fyre den siste runden ordentlig, så er du inne og skår på. Det henger ikke helt med, synes jeg. Det virker som Ludvig drar litt ifra, og det her tyder veldig, veldig bra foran A-finalen. Ja, det gjør det, og nå er det bare denne dansende langsiden nedover på grusen her, og der er han oppe i første, og så kommer neste. Ludvig, pass på! Oi, han snurrer! Ludvig Kunstbett snurrer! Nei, han blir passert av både Per Eklund og Mikael Jernberg. Det var vel en førefeil der, eller var det en punktering eller et eller annet som førte til det her? Nei, det var slik at han antakeligvis har fått forstillingen som det skjedde noe med. Når du går på curlsen sånn som gutta gjør, så er det mulig at det skjer. Og det så han hadde ingen styring der, og han, Ludvig, var sjanseløs. Da satset han vel litt for mye. Her ser vi det kanskje i reprisen. Vi ser hjulet rett og slett knekker for Ludvig Kunstbett. Det er 6 runder man skal kjøre. Per Eklund kjemper også om et EM-gull i sin gule Saab. Nå må vi gjøre oss klare for århundrets start av Ludvig Kunstbett. Er det Ludvig som er først? Ja da, det er mot Kenneth, unnskyld, mot Per Eklund og Kenneth Hansen. Og du så Ludvig, han bare klemte inn til høyre her og tok sporet, og nå nedover mot Martin Skankesvingen så ligger Ludvig først med Per Eklund på han og Mikael Jernberg på tredje. En kjempestart av Ludvig Kunstbett etter sin kollisjon av unnskyld når han mistet hjulet i den innledende omgangen. Så han byttet støtdemper, han har byttet drivaksel, byttet styrestang. Han har brukt to ruller med racing-teip, og her tok han starten foran Per Eklund. Bomgiring på Ludvig! Og nå hadde Ludvig en bomgiring her, så nervene vil likevel antageligvis helt utenpå. Når vi så Per, han var helt oppe. Nei. Oi, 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 det blir dramatikk, og de snurrer. Mikael Jernberg snurrer, Ludvig Kunstbett snurrer. Og alle snurrer, og to stykker er oppe på autovernet. Hvordan er det godt med førerne her? Er det Kenneth Hansen som også står der? Per Eklund fortsetter i alle fall i ledelse. Her så vi bilen til Mikael Jernberg og Per Eklund. Nei, unnskyld, og Kenneth Hansen. Men her kommer Per Eklund og Martin Iversen. Det er de to eneste bilene som er igjen. Vi har også Pavel Kopne lenger bak i feltet. Men nå må det vel bli rødflagg. Det er biler og mennesker over hele banen. Nei, jeg tror ikke det. Hvis de ikke har flagget rødt nå, så kommer de til å la dette gå. Der kommer rødflagget. Jeg ser mange rødflagg. Der kom rødflagget. Så da er dette hit avbrutt. Her ser vi hva som hender. Der Ludvig ligger foran. Og vi ser også at det trøkkes ganske hardt på her av Per Eklund. Men Ludvig kommer langt ut. Og Mikael Jernberg som kommer der, han får borti Ludvig. For meg så ser det vel ut som Ludvig hadde en veldig dårlig utgang. Det er mulig han hadde problemer med girkassa. Det kan ha vært noe teknisk der som har gjort at Ludvig hadde problem. Jeg titter man også opp i motoren på Ford Escort RS 2000 til Ludvig. Det er helt klart at Ludvig har jo ikke hatt noe tur på denne banen. Ludvig som har vært best gjennom hele helgen. Og som har vist at han er den som burde kanskje fått med seg en seier herifra. Det var hans ulykkesbane, sa Ludvig Kunstbett. Sist han vant var i 1996. Det er bra. Han klarte å slå Lasse Selstrøm med 600 deler. Men så kommer Ludvig Kunstbett. Han er litt etter Kenneth Hansen på mellomtiden. Men la oss håpe at Kvinesdølen klarer å ta igjen det på gruspartiet. Nei, ro deg nå, Ludvig. Du er veldig lenge, lenge sideveis. Satser kanskje litt for mye der, Ludvig Kunstbett, men nå ser det ut som det går veldig bra gjennom den siste Michelin-svingen. La oss følge med inn mot målpassering, inn til 41-12. Ja, her sitter en sindig Kvinnestøl som har kjørt rotta av alle. Det går fort, Ludvig. Ja, jeg gjorde et par miss, og det kan gå en del fart her i andre omgang hvis vi kommer til mål. Og foreløpig beste tid. Men så kommer Ludvig Kunstbett, og la oss håpe at det blir norsk seier i år da. Han må slå tiden på 1.22,28 til Per Eklund altså. Slenge fælt, kjører litt lenge sidelengs her, Ludvig, men vi får håpe det ikke taper for mye tid.
Siste svingen her fikk han til bra. Hva kan det bli på mellomtiatlet? Det ser veldig bra ut for Ludvig Kunstbedt, og han er også 600 deler bare foran Per Eklund. Se her, bremser han til nok. Ja da, ja da. Dette går, Atle. Får han til siste svingen her nå, så er det klart. Og hvis Ludvig Kunstbedt vinner her også, så blir det en norsk seier også i landskampen. Nå skal vi få se da at Ludvig Kunstbedt vinner, kjører inn til 1.22.06. Yes. Glimrende kjørt av Ludvig Kunstbedt. Han kjørte altså enda raskere enn konkurrentene i andre omgang og vant med 2200 deler. Ja, Ludvig, endelig kom du til mål, og endelig sto du øverst igjen. Ja, det er jo deilig, det er jo det, men marginene er små her, det må jeg aldri innrømme. Det skal veldig lite til før du driter deg ut. Det er veldig close race, men det var gøy å være på toppen igjen. Ja, gøy, du er beskjeden igjen, du. Jo, men faen, eller jeg ser på maten, så er det kjempegøy! Ja, Kenneth Hansen, det ble norsk seier. Hva skjedde med deg? Ja, jeg vet ikke riktig faktisk.